Trinn 2. Målet for dette trinnet å løse det hvite korset. Du må gå herfra. Til hit. Og hvis du ikke kan løse det hvite korset, hold deg rolig. Og ikke gi opp. Denne biten det opp til deg å finne ut av. Men her kommer noen nyttige tips. Tips 1. Hold kuben med den hvite midtbrikken opp. Når korset dannes, vil du se at de to brikkene på siden kommer sammen. Den midterste firkanten og den over. Den enkleste måten å løse det hvite korset på, at disse to brikkene formes i denne rekkefølgen. Først blå, så oransje. Neste grønn, og til slutt rød. Du finner din egen måte å gjøre dette på. Det mange forskjellige måter å få det til på. Tips 2. Hvis du finner de to fargene øverst, og siden rundt på feil måte slik, prøv dette. Høyre invertert, opp. Front invertert, opp invertert. Når du har fått til ditt hvite kors, gi deg selv applaus. Godt jobba!